jeg tar ikke på seg for jeg tenker på miljøet. Ja, men det, ser da du på... sier de det jo. Ja, ja, ja. Faen er det deg igjen? Velkommen tilbake til Retrospill. Nå... Ok, vent litt. Si det en gang. Nei, nå begynner vi. Vi begynner å nærme oss slutten på dette flammetempelet. Det har egentlig gått ganske sånn fort og radig. Det er et av de lettere templene dette her. Nå er jeg veldig bevisst på at jeg rakk som om rakk er sånn vanlig. I forrige episode så snakket vi jo litt om... miljø. Ja, miljø og pose og sånn. Og da kom jeg på en ting. Jeg har jo fått meg jobb siden sist. Ja! Ja! Men Sær, du har fått deg jobb. What the fuck? Fordi at som student så trenger man jobb på siden av studien. Mm. Og det må alle lærere bare forstå, ja. At sånn er det. Spesielt på sommeren så må man ha... Og sånn man får ikke sommerferie. Man får ikke sommerferie, nei. Sommerferie, høstferie eksisterer ikke. Man får ikke juleferie, for man må jobbe da. Man får ikke påskferie, for man må jobbe da. Man må jobbe hele tiden, fordi at man får alt for lite studielån. Og kjenner man, er det en cutscene? Nå er det en cutscene! Dette her er jo bossen, det er en dragen. Oh my god! Og denne her dragen er så jævlig kul! Ja, det er drøyt! Dødskul! Zing! Sykt kul, ikke sant? Hæ? Åh, det er som i Mulan! Ja! Det er det faktisk! Den er så jævlig skummel, den som de har på seg, som er de går på rikke. Ja, ja! Jeg husker du var litt redd for dem. Det var så sykt, den kul! Hva skal du gjøre bare for? Ja, i Oslo, så er det jo veldig vanskelig å få seg noe jobb i det hele tatt. Ja, det er faktisk det. Det er hardt om beinet på det drittjobbet. Ja. Så jeg har søkt rundt overalt, sendt ut til søknader rundt overalt. Jeg har jo har en del års erfaring innenfor servicebransjen. Jobbet i ganske mange forskjellige butikker. Så søkte jeg på en nærbutikk her vi bor. Jeg skal ikke si hvilken, fordi jeg vil ikke si hvor jeg jobber. Eller hvor du bor. Eller hvor jeg bor. Men jeg kan si det at jeg fikk en jobb på en butikk. Wow! Så syk greit at det er rett her du bor. Ja, ikke sant? Jeg har hørt så mye dritt om å jobbe i dagligvarerbutikk. Jeg har aldri jobbet i dagligvarerbutikk før. Jeg har bare jobbet i sånn der spesialbutikket. Det er så kjipt, og det er så mye kjipe folk. Og... Nei, jeg døde! Nei! Åh, jeg har... du er død! Men seriøst, jeg synes den jobben er helt amazing. Så bra! Ja! For det er mange kule folk, og det er lol. Det er mye kule folk jeg jobber med, og kundene er faktisk sykt greie. Fordi at det er nærbutikk, så det er mye de samme folkene som kommer hele tiden. Fordi det er et boligområde. Og i tillegg, det er jo... Det er ikke midt i byen, liksom. Det er jo et av de fineste strøkene i Oslo. Ja, men så det er ordentlige folk, liksom. Det er ikke så mye raringer. Ja, det er noen raringer, selvfølgelig. Ja, men det er det alltid. Det må til. Men det er på en måte, det er ikke sånn generelt bare drittmennesker, liksom. Nei, det er altså 90% faktisk ålreite folk som liksom kanskje behandler det som et menneske, og ikke bare som en robot som står der. Men det egentlig jeg skulle frem til da, at det er så mange som blir liksom litt sånn bedre fordi at man ikke tar pose, hvis du skjønner sånn. Nei, jeg tar ikke pose for jeg tenker på miljøet. Ja, men da sier de det jo. Ja, ja, ja. Faen er det det igjen? Jeg klarer ikke å konsentrere meg med å snakke og ta bossen samtidig. Nei, så ser vi gjerne sånn forskjellig... En løk i en pose, en soppting i en pose, en... Sånne småposer, da. At det er så sykt mye emballasje, liksom. Det er ekstremt mye emballasje, ja. Og mye sånn, der, sånn som ikke trenger emballasje heller. Sånn, type bananer, for eksempel, når du handler bananer. Det trenger ikke emballasje, altså. Du trenger ikke å legge det opp i en pose. Nei. Jeg må legge bananene der, sånn at jeg vet hvor jeg har dem. Også, når man tar brød og kutter brød, det trenger heller ikke noe ekstra pose. Da kan du heller faktisk alle de poser man har i skapet, man kan bruke den posen. Ja, nå må jeg seriøst konsentrere meg her, for nå holder jeg på å dø. Nei, jeg føler at det er et sånt spill som man har med hammer, og så kommer sånn ting opp fra spillet. Det er seriøst dritvanskelig å sitte og snakke og spille samtidig. Vi tar den en gang til. I neste episode av Retrospill! Lalalala!